Hei. Jeg heter Per. Jeg er spillemann. Jeg ramlet litt utpå etter en spillejobb her en natt. Og det endte i at jeg bytta bort fela mi med ku. Nå har jeg ikke tid til annet enn den dumme kua. Jeg kan ikke la henne være alene et sekund. Ferdig grøt fra Fjordland. Så godt, så enkelt.